Landet er skapt gjennom mange millioner av år, påvirket av mange slags krefter, både innifra jordskorpen og utenifra på grunn av været. Og dette landskapet, dette fantastiske landskapet som er bak meg her nå, er et resultat av alt dette. Her har det vært store omveltninger med fantastiske utbrudd av vulkanaktivitet for mange, mange hundre millioner år siden. Og her har det vært store kuldeperioder, som vi kaller istider, for ikke så veldig lenge siden. Landet, slik som vi ser det i dag, er dannet under kvartærtiden, ca. 10 000 år før vår tidsregning. Og vi kan tydelig se her i landskapet hvordan det er formet av isen. Og hvis vi legger merke til disse dalførene, hvordan de er formet, hvis vi legger merke til hvordan landskapet er nå i dag, det er jo veldig lett å se her fra dette utsiktspunktet, så vil vi med en gang kunne se hvordan vannet, isen, har formet landet. Som alle andre elementer på jordoverflaten, er også vannet påvirket av tyngdekraften. Derved renner det nedover. Ved hjelp av sin tyngde og bevegelse kan vann og is erodere fjell. Når vann fryser til is, utvider det seg. Isens utvidelseskrefter sprenger fjellet og muliggjør at de kan trenge lengre inn i neste omgang, for så å bryte videre. Efter hvert blir fjellet til sten, så til grus, sand og lerpartikler. Sand og grus føres med vannet ned i lavereliggende områder og ut i havet. Slik lå landet efter siste istid, nakent og øde, uten planter og dyr, men klart til å ta i sin favn de myriader av livsformer som finnes her nå, efter 10 000 år. Det dyret som nå på denne tiden av året er mest mulig ute i vannet, er Rana temporaria, som er løvfrosken. Og den beveger seg da i vanlig miljø for å finne en partner på denne tiden av året. Frosken har jo en hoppende bevegelse med svømmeføttene sine bortover bakken før den nærmer seg vannet, hvor den da smetter ned i og foretar disse paringsgripingene rundt hunnfrosken. Og vi skal nå på om det kan komme noen frosker her bort til dette lille kjernet i skogen. Løvfrosken spretter opp og ned for å få oversikt over terrenget. Derved kan den få øye på byttedyr eller hunnfrosker på lang avstand og hoppe dit. Hvis den aner at det er fare på ferde og blir skremt, vil den øyeblikkelig søke tilflukt på mørke og fuktige steder til faren er over. Mange dyr og insekter har kamuflasjefarver. Dette er for at de skal kunne unngå å bli oppdaget av rovdyr som er ute for å ete dem, eller for at de skal kunne gjemme seg bort når de er på jakt. Barskogene har capriolus, eller rådyre, kamuflasjefarver. Den er grå-brun, går i ett med terrenget, er ikke lett å se, er forsiktig med å gå og bevege seg, stille og var. Og for å komme inn på rådyr, så må vi også ta de samme teknikker i bruk. Vi må kamuflere oss som dyret. Vi må sitte helt stille. Vi må gå mest mulig i ett med terrenget. Og la oss nå se hva som skjer her vi sitter en stille skogmorgen oppi et eller annet sted i det nordlige barskogbeltet. Rådyret beveger seg varsomt frem gjennom undervegetasjonen i granskogen. Det har dårlig syn,
og kan ikke se farver. Dyret stoler helt på høresansen og luktesansen. Det stopper og værer. Plutselig får den ferten av et menneske og bykser panisk mellom trestammene. Lukten har aktivisert dyrets hormonsystem, og adrenalin pumpes ut i blodbanene. Hjertet slår kraftig, arteriene trekkes sammen, de motoriske musklene tilføres sukker, og oksygenopptaket fra lungene økes betydelig. Rådyrblodets evne til å koagulere blir bedre. Vi er nå ute på en orrhanemyr, hvor spillet er i full gang utenfor teltveggene. Og vi er nå vitne til en territoriekamp uten sidestykke her ute i naturen. Men vi må være veldig vare og forsiktige når vi skal oppleve dette skuespillet som disse territoriekampene om våren er. Og nå er det fullt spill. Det er fire orrhaner som holder på rundt teltet mitt nå og prøver å etablere sine revir her ute på myra i påvente om at hunnfuglene nå skal komme på leiken og bli paret. Det er hovedhensikten med orrhaneleiken. Og nå er det fullt spill, og det er utenfor teltveggen. Og vi skal se om vi kan klare å få et bilde av han nå i fullt spill. Og dette eventyret her ute på orrhanemyren holder på i cirka en og en halv måned om våren i de nordlige barskogene. Fuglene begynner å spankulere rundt i territoriene sine for å få øye på noen av de andre rivalene som nå skulle være kommet til leikplassen. Midt i spillrevirene, på tvers av alle territoriale grenser, står et telt. De er ikke i stand til å få øye på hverandre. Fuglene må gi opp spillet, kan ikke gå videre fordi hovedintensjonen med det ikke kan oppfylles. De løper bortover, tar til vingene og forsvinner opp i det blå. Ute på snøflatene er det en rekke insekter som lever. Et av disse insektene er ulveedderkoppen, Lycoside. Det er 40-50 slag av disse i Norge, og felles for dem er at de ikke bygger noe nett, men at de beveger seg i snøen for der å gripe og fange masse av disse insektene som lever i snø. Vi skal se om vi kan komme over noen arter av Lycoside på snøflaten her. Rovedderkoppen er på furasjering mellom snekornene. Det ligger mange frø fra gran og bjerk, samt en del spor efter luftforurensninger på snøflaten. På snøflekkene om våren finnes mange insekter. Edderkoppen, som selv ikke tilhører dyregruppen insekter, men edderkoppdyrene. Den har 8 ben mot insektene 6, er på jakt efter spretthaler, urinsekter og midd. Alle edderkoppdyr er rovdyr. En del edderkopper er ikke kresne. Ute i barskogene så er det et insekt som er spesielt tilpasset dette livet, fordi at barnålene jo faller ned på bakken. Og der nede blir de liggende opp til 7 år før de råtner. Men en del insekter er samlere av barnåler. Og et av disse insektene er den røde skogsmøvren, Formica rufa. Og Formica rufa, den bygger tuer. Og en slik tue har vi her. Den er bygd opp av små barnåler som disse møvrene har brakt med seg fra langt
av gårde til dette stedet, hvor de har sitt hjem og bor hele året. Den røde skogsmøveren, den er mat for en god del andre dyr. For eksempel, grønnspetten er ekspert på å spise skogsmaur. Og det samme er reven om vinteren spiser skogsmaur. Skal vi snakke om menneske? For jeg har tatt med meg en brødskive her, og skogsmøveren er perfekt som pålegg for oss mennesker, også når vi er ute i skogen. Vi bare har en brødskive som vi har smørt smør på, og en tilsvarende i matpakka. Vi legger brødskiva oppå maurtua, og så lar vi da møveren krype rundt omkring oppå brødskiva og skaffe oss pålegg. Krøpet opp på skiva, så legger vi den andre skiva sammen med den, og vi har en herlig og næringsrik maurhamburger. Disse maurene er usedvanlig velsmakende. De har en frisk, deilig smak, som er et veldig godt tilskudd i kosten. Den røde skogsmaur bringer nå Ståleborra et rikelig tilskudd av protein. Dette kommer kroppens metabolisme vel til nytte som bakgrunn for nye videogram. Dette programmet var ved Knut Ståle Hauge. Ansvarlig bak kamera var Liss Unni Hauge, og de norske riksmålskommentarer var innlest av Nils Christian Nilsen. Programmet var produsert på Hamar, og vil dessverre bli sendt i reprise.